I DDSCAD 17 lager du dine egne komponentsymboler for bruk i enlinje- og flerlinjekursskjemaer, samt i annen dokumentasjon. Dette gir deg enda mer fleksibilitet i den daglige prosjektering. Du lager et nytt komponentsymbol på grunnlag av forskjellige maler. Du kopierer et symbol og redigerer det. Koblingspunkt kan enkelt bli lagt til. Da trenger du bare å navngi symbolet og lagre det. Etter det vises det i prosjektet ditt. I tillegg kan du lagre ditt eget symbol fra bunnen av, eller laste det opp som en DWG-DXF-fil og endre det. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.